Hei, Ingrid. Vil du ha litt kaffe? Ja, takk Lars. Det passer fint nå. Hvordan går det med klassen din i dag? Det går bra. De jobber med et prosjekt om vær. Spennende! Jeg har akkurat hatt mattetimen min. Hvordan gikk det med elevene? Noen elever liker algebra, men andre synes det er vanskelig. Ja, matte kan være utfordrende for mange. Særlig når vi starter med brøker og desimaler. Jeg husker at mange elever spør ofte om det i naturfag også. Hva synes du er viktigst for at de skal lære? At de forstår hvorfor vi regner, ikke bare hvordan. Enig. Praktiske eksempler hjelper mye. Jeg bruker ofte eksempler fra værmeldingen. God idé. Jeg brukte fotballresultater i dag. Det liker sikkert mange gutter i klassen. Definitivt. Mange trener på Rosenborgs bane. Kult! Er det noen som er flinke til å hjelpe andre i klassen din? Ja, Markus hjelper ofte Maja med matte. Det er fint med elever som støtter hverandre. Vi har også gruppetimer hver fredag. Så hyggelig! Får dere tid til å bruke digitale verktøy? Ja, vi bruker ofte GeoGebra på iPadene. Det har jeg ikke prøvd. Er det lett å bruke? Veldig. Elevene liker å tegne grafer digitalt. Kanskje jeg kan teste det med værprosjektet? God idé! Vil du ha hjelp til å komme i gang? Ja, gjerne. Vi kan prøve det sammen etterpå. Flott! Forresten, vet du at mattedagen er neste uke? Nei, det visste jeg ikke. Det er en tradisjon her i Norge å ha matematikkdag. Så gøy! Kanskje vi lager noe sammen med klassene? Det hadde vært supert. Vi kan lage en enkel mattekviss. Ja, vi kan bruke spørsmål om vær og sport. Perfekt! Da blir elevene ekstra engasjerte. Hei, Ingrid. Velkommen til hagen min. Hei, Ola. Så koselig å være her. Vil du se kjøkkenhagen min? Ja, veldig gjerne. Jeg har aldri sett en egen hage før. Kom, vi går bort til grønnsakene. Wow, så mange planter. Hva dyrker du her? Her har jeg tomater, salat og gulrøtter. Tomatene vokser best når det er mye sol. Tomatene ser kjempegode ut. Plukker du dem ofte? Ja, jeg høster noen hver uke om sommeren. Lager du ofte salat av egne grønnsaker? Ja, det er veldig sunt og smaker bedre. Jeg liker å spise salat om sommeren. Vil du smake på en reddik? De er ferske nå. Gjerne! Jeg har faktisk aldri spist fersk reddik. Her, prøv denne. Den er litt sterk i smaken. Den var god. Litt pepperaktig også. Ja, noen syns de er sterke, men
Jeg liker det. Jobber du i hagen hver dag? Nesten hver dag. Det gir meg ro og glede. Det ser koselig ut å ha så mange planter. Det er det. Jeg liker å følge med på hvordan alt vokser. Har du bodd lenge her i Trondheim? Ja, hele livet. Norske somre er fine for hagearbeid. Det visste jeg ikke. Lærer du barna å dyrke også? Barna hjelper meg av og til å vanne og plante. Så hyggelig for familien. Er det mye jobb? Noen ganger, men mest koselig. Man glemmer tiden. Hva gjør du om vinteren med hagen? Da hviler hagen. Jeg planlegger neste års planter. Det må være spennende å planlegge nytt år. Ja, jeg prøver ofte noe nytt. Kanskje mais neste år? Det gleder jeg meg til å se. Takk for at du viste meg alt. Bare hyggelig. Du kan komme tilbake når som helst, Ingrid. God kveld. Kan jeg hjelpe deg med noe? Hei, jeg bor i 3. etasje, men har glemt nøkkelen min. Ja, det skjer mange. Hvilken leilighet bor du i? Jeg bor i 302. Navnet mitt er Ingrid Olsen. La meg sjekke listen. Ja, jeg ser navnet ditt her. Har du ID med deg i kveld, Ingrid? Her er førerkortet mitt. Takk. Det stemmer med listen min. Det er flaut å glemme nøkkelen så sent. Det er helt vanlig, spesielt på mørke kvelder. Jobber du alltid nattevakt her? Ja, jeg er ofte her om natten. Jeg heter Even. Hyggelig å møte deg, Even. Hyggelig å møte deg også, Ingrid. Er det stille her om natta? Det er stille. Noen ganger hører jeg fugler. Fugla? Midt i byen? Ja, spesielt måker. Og noen ganger ugler. Det visste jeg ikke. Oslo overrasker ofte. Bygget ditt er nytt. Mange flytta inn i fjor. Ja, jeg flytta hit for 6 måneder siden. Det er koselig å bo her. Mange liker å bo her fordi det er trygt. Du holder vakt hele natta, ikke sant? Ja, jeg er her fra klokka 10 til 6 om morgenen. Blir du ikke trøtt så sent på natten? Jo, litt. Men jeg drikker mye kaffe. Kaffe hjelper alltid. Jeg elsker norsk kaffe. Ja, mange drikker kaffe døgnet rundt i Norge. Her er nøkkelbrikken din, Ingrid. Tusen takk for hjelpen, Even. Bare hyggelig. Ha en god kveld videre. Takk, du også. Vi ses sikkert igjen. Så hyggelig å sitte i parteren, Thomas. Ja, Ingrid. Det minner meg om barndommen min. Hva trodde du på da du var liten? Jeg trodde trærne snakka sammen om natten. Virkelig? Det høres magisk ut. Ja, jeg hørte lydene når det blåste.
Jeg trodde fisk kunne synge under vann. Det er søtt. Jeg trodde at skyer var laget av bomull. Jeg også, jeg ville alltid ta på dem. Når det regnet, trodde jeg gudene gråt. Visste du at mange barn i Norge tror på nisser? Ja, spesielt til jul. Jeg var redd for fjøsnissen. Jeg skrev brev til nissen. Hvert år. Jeg gjemte grøt på låven for at nissen skulle bli glad. Det gjorde vi også hjemme på gården. Barndommen var full av fantasi. Alt var mulig. Hadde du en yndlingsleke? Ja, en rød lekebil. Jeg trodde den kunne snakke. Jeg hadde en dukke som kunne drikke vann. Alle barna i gata delte på leker om sommeren. Vi bygde hytter av tepper i hagen. Husker du å tro på tannfeen? Ja, jeg la tannen under puten. Hver gang. Og var så spent på mynten neste morgen. Foreldrene våre laget mange hyggelige tradisjoner. Det er viktig å tro på litt magi, synes jeg. Ja, barn i Norge feirer også sankthans med bål. Stemmer. Alle samla seg rundt bålet og grilla pølser. Det er fint å snakke om slike ting. Ja, minner gjør livet litt varmere. Tenk at en så enkel benk kan vekke så mange minner. Neste gang kan vi ta med kakao og sitte her lenger. Hei, for en vakker katt du har! Tusen takk. Hun heter Luna. Det er uvanlig å se en katt i båndhår. Ja, jeg liker å gå tur med henne i parken. Hvor gammel er Luna? Hun er 4 år gammel nå. Hun virker veldig rolig og snill. Hun er ganske beskjeden, men trives sammen med folk. Trodde bare hunder gikk tur i bånd. Flere og flere går tur med katter i Norge nå. Virkelig? Jeg visste ikke det. Ja, det er fint for katten å være ute. Trygt. Blir hun ikke redd for fugler eller hunder? Litt noen ganger, men hun er nysgjerrig. Har du hatt Luna lenge? Ja, jeg fant henne da var en kattunge. Så hyggelig! Jeg er glad i dyr selv. Har du kjæledyr? Ja, jeg har en liten hund som heter Max. Å, koselig! Går dere også tur i denne parken? Ja, vi pleier å være her om ettermiddagen. Vi kommer ofte om morgenen. Det er roligere da. Sant, det er stille her nå også. Luna liker å ligge og se på fuglene. Det er mange spurver og måker her. Ja, noen ganger ser vi ekorn også. Visste du at ekornet er Norges nasjonaldyr? Ja, jeg leste det nylig. De er så søte. Norge har mye vakker natur og mange dyr. Det er sant. Jeg elsker å bo her.
Luna virker også veldig fornøyd. Ja, hun elsker disse små eventyrene. Så fint vær i dag. Perfekt for en piknik, ikke sant? Ja, det er deilig her i gresset. Vil du ha litt ost? Jeg har kjøpt brunost. Ja, gjerne. Brunost er så typisk norsk. Det lukter så godt av jordbærene våre. Jeg elsker jordbær om sommeren. Sofie, vil du ha litt limonade også? Ja, takk, Lars. Limonaden er frisk og god. Jeg er glad for at vi pakka et stort teppe. Ja, gresset er litt vått her og der. Tidligere pleide vi å ha piknik ved fjorden. Ja, men denne parken er også koselig. Ser du marihøna ved siden av deg? Å ja, den er så liten og rød. Marihøner betyr ofte lykke, sier folk. Jeg håper vi får litt flaks i dag, da. Vil du prøve litt eplekake, kanskje? Ja, mamma lager alltid så god eplekake. Vil du ha litt syltetøy på kaken din? Gjerne. Hjemmelaga syltetøy smaker best. Hører du fuglene som synger, Sofie? Ja, de lager så mye lyd i tærne. Visste du at blåmeisen er Norges vanligste fugl? Nei, det visste jeg ikke. Så spennende. Skal vi gå en liten tur etterpå? Kanskje. Jeg liker å bare sitte og slappe av. Det er sant. Det er viktig å ta det med ro. Takk for at du alltid ordner så fine pikniker, Lars. Bare hyggelig, Sofie. Dette er dagens høydepunkt. Skal vi ta et bilde sammen før vi spiser mer? God idé! Vi må ha et minne fra dagens piknik. Klar, smil. Smil. Dette ble en perfekt dag. Hei, Lina. Hvordan går det med deg på skolen? Hei, det går bra. Det er mye nytt for meg her. Det forstår jeg. Er det noe du synes er vanskelig? Noen ganger er det vanskelig å forstå alt i timene. Du gjør det bra. Norsk kan være vanskelig i starten. Takk, jeg prøver å snakke mye med de andre. Det er smart. Har du fått noen venner allerede? Ja, jeg har blitt kjent med Anna og Erik. Så hyggelig. De er gode elever begge to. De hjelper meg ofte med oppgaver og lekser. Det er viktig å ha venner. Liker du klassen din? Ja, alle er hyggelige. Lærerne er også hjelpsomme. Godt å høre. Hva liker du best på skolen? Jeg liker historie. Læreren forteller mange historier. Mange liker historie her i Norge. Vet du at vi feirer nasjonaldag 17. mai? Ja, jeg har sett bilder av tog og flagg. Neste år kan du også gå i barnetoget med klassen. Det vil jeg gjerne. Jeg gleder meg til det. Har du prøvd å spise brunost ennå?
Ja, Anna delte en skive med brunost til meg. Hva syntes du om smaken? Det var litt rart først, men nå liker jeg det. Det er veldig typisk norsk å spise brunost. Hjemme spiste vi mye ost, men ikke brunost. Morsomt. Har du noen spørsmål om skolen? Hvordan kan jeg bli med i en fritidsaktivitet? Du kan snakke med idrettslæreren, eller gå på biblioteket. Flott, jeg vil prøve å bli med på fotball. Supert. Sport hjelper jo også med språket. Takk for hjelpa. Jeg føler meg mer trygg nå. Bare hyggelig, Lina. Kom til meg om du trenger noe. God morgen. Går denne bussen til sentrum? God morgen. Ja, denne bussen kjører til sentrum. Så bra. Vet du hvor lang tid det tar? Det tar omtrent 20 minutter uten mye trafikk. Perfekt. Jeg skal på jobb i dag, så jeg håper jeg rekker det. Hva jobber du med, hvis jeg får spørre? Jeg er lærer på en barneskole i byen. Så hyggelig. Liker du å være lærer? Ja, jeg liker det veldig godt. Barna er morsomme. Det høres ut som en fin jobb. Jeg kjører buss hver dag. Trives du med å være bussjåfør? Ja, jeg liker å myte nye mennesker hver dag. Har du kjørt buss lenge? Ja, jeg har kjørt buss i omtrent 10 år. Imponerende. Kjenner du mange ruter i byen da? Ja, jeg kjenner de fleste ruter i Bergen. Jeg besøkte Bergen for første gang i fjor. Byen er veldig vakker. Spesielt Bryggen. Ja, mange turister liker Bryggen. Den er på UNESCO-listen. Det visste jeg ikke. Spennende. Ja, den gamle trehusbebyggelsen er unik. Kult. Tar mange folk bussen om morgenen? Ja, spesielt mellom klokka 7 og 9 er det fullt. Jeg ser det begynner å komme flere nå. Folk liker å komme i god tid til bussen. Hvor mange passasjerer har du på en vanlig dag? Det varierer, men mellom 100 og 200 passasjerer. Wow, det er mange! Blir det stressende iblant? Noen ganger, men folk flest er hyggelig. Du virker veldig rolig og vennlig. Takk. Det er viktig med et smil om morgenen. Det er jeg enig i. God stemning gjør dagen bedre. Nå er det nesten tid for avgang. Er du klar? Ja, jeg er klar. Takk for praten. Bare hyggelig. Ha en fin dag på jobb. Hei, Kari. Så hyggelig å drikke kaffe sammen. Hei, Erik. Ja, det er alltid koselig her på kaféen. Har du noen gang tenkt på jobber som er veldig slitsomme? Ja, jeg synes renovasjonsarbeidere har det tøft. De jobber jo tidlig, og det lukter sikkert vondt. Sant. Jeg tror også sykepleiere har et tungt yrke. Absolutt.
De må hjelpe mange mennesker hver dag. Men mange sier det er et viktig og fint yrke. Det er sant. Å ta vare på andre er veldig verdifullt. Men tenk på de som jobber i kassa for eksempel, som på Rema 1000. Ja. De må være hyggelige hele tida og stå mye. Noen ganger får de kanskje ikke så mye lønn heller. Tror du det finnes jobber som er mye morsommere? Ja, jeg tror for eksempel at å være pilot virker kult. Man får reise mye, og det virker spennende. Eller kanskje jobbe som musikklærer? Eller danser? Da får man være kreativ og møte mange folk. Jeg har hørt at Norge har mange kjente musikere. Ja, som Kygo og Aurora. De reiste over hele verden. Kanskje å være barista her på kaféen er gøy også? De lager kaffe hele dagen og snakker med mange folk. Men det er sikkert travelt i rushtida. Ja. Hva ville vært drømmejobben din, Kari? Jeg har alltid drømt om å være dyrepleier. Jeg er så glad i dyr, og liker å hjelpe til. Det høres givende ut. Jeg har lyst til å bli lærer. Man kan jo hjelpe barn å lære nye ting hver dag. Lærere er viktige. Sverige har også gode lærere. Jeg har hørt det. Men alle jobber er viktige, egentlig. Ja, vi trenger jo både leger, søppeltømmere og artister. Hva syns du er mest imponerende yrke? Jeg tror redningsmenn er de mest imponerende. Hei, jeg heter Lars. Jeg er tekniker fra Telenor. Hei, Lars. Hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Vi tilbyr å bytte ut ADSL til fiberoptisk internett. Å, virkelig? Hva er forskjellen på ADSL og fiber? Fiber er mye raskere og mer stabilt enn ADSL. Du kan få bedre hastighet for hele familien. Det høres bra ut. Er det mye dyrere enn ADSL? Nei, prisen er nesten lik. Det er ofte kampanjer også. Koster det noe å installere fiber i huset mitt? Nei, installasjonen er gratis nå. Det er et tilbud. Hvor lang tid tar installasjonen? Det tar vanligvis omtrent 2 timer. Vi trenger bare tilgang til stua og gangen. Må jeg bytte ut ruteren min også? Vi gir deg en ny ruter, inkludert i prisen. Det er praktisk. Er det mye kabler og rot? Nei, vi prøver å gjøre det så pent som mulig. Vi tar med oss alt av søppel når vi er ferdige. Kan flere folk bruke nettet samtidig, uten problemer? Ja, fiber tåler mange brukere samtidig. Jeg har hjemmekontor. Er fiber bedre for det? Ja, fiber gir raskere videomøter og opplasting. Mange i Oslo bytter til fiber nå for bedre dekning.
Hvor lenge må jeg ha fiber om jeg sier ja? Det er en 12-månedersavtale. Kan jeg beholde telefonnummeret mitt? Ja, det kan du. Nummeret ditt flyttes over automatisk. Blir det noen dager uten internett under bytte? Nei, vi sørger for at du har forbindelse hele tiden. Det er bra. Hvordan melder jeg meg på? Jeg kan registrere deg her på nettbrettet mitt. Tusen takk for at du forklarte alt så tydelig, Lars. Bare hyggelig. Skal vi starte bestillingen nå? Ja, la oss gjøre det. Hei, Andres. Hvordan har du det i dag? Hei, Ingrid. Jeg har det bra, takk. Og du? Jeg har det fint. Hvordan gikk ditt universitetsutveksling? Det var veldig spennende. Jeg var i København i 5 måneder. Så gøy! Hvordan var universitetet der? Universitetet var stort og moderne. Mange studenter fra hele verden. Hva studerte du i Danmark? Jeg studerte medisin. Fagene var interessante og utfordrende. Var det vanskelig å forstå dansk? I begynnelsen, ja. Dansk ligner på norsk, men det er vanskelig å høre. Måtte du snakke mye engelsk? Ja, mye i timene. Mange forelesere brukte engelsk. Møtte du mange nye venner? Ja, jeg fikk venner fra Spania, Frankrike og Italia. Det høres koselig ut. Hva gjorde dere sammen i fritida? Vi dro ofte til kaféer og spilte brettspill. Noen ganger besøkte vi museer og parker i København. Jeg har hørt at tivoli er populært der. Var du der? Ja, tivoli var fantastisk. Mange fine lys om kvelden. Hva likte du best med utvekslingen? Jeg lærte mye om andre kulturer og ble mer selvstendig. Det er viktig. Savnet du Norge mens du var borte? Ja, spesielt brunost og norsk natur. Jeg også savner norsk mat når jeg reiser. Jeg prøvde å lage fårikål for vennene mine i Danmark. De syntes det var spennende, men litt rart. Typisk. Hvordan bodde du mens du var der? Jeg bodde på et studenthjem sammen med andre utvekslingsstudenter. Var det dyrt med bolig i København? Ja, det var ganske dyrt, men jeg delte kjøkken og stue. Er det noe du angrer på fra utvekslingen? Nei, egentlig ikke. Jeg er glad jeg gjorde det. Jeg har lyst til å dra på utveksling også. Du burde prøve, Ingrid. Det er en opplevelse for livet. Takk for at du delte. Det inspirerer meg veldig. Bare hyggelig. Spør meg hvis du vil vite mer senere. Så fint det er her ute på dekket. Ja, det er virkelig vakkert. Elsker å se på sjøen. Ser du de små røyene der borte? Ja, jeg tror det er noen hytter på den største øya. Har du reist med ferge før, Ola? Ja, mange ganger.
Jeg vokste jo opp nær fjorden. Så hyggelig. Jeg heter Ingrid, forresten. Hyggelig å møte deg, Ingrid. Hvor kommer du fra? Jeg bor i Bergen, men har familie i Ålesund. Bergen er en flott by. Har du vært mye på sjøen? Litt, men jeg liker best å sitte ute og se på utsikten. Det skjønner jeg godt. Norge har så vakker natur. Ja, spesielt når sola skinner, som i dag. Vet du hvor lang tid fargeturen tar? Cirka en time, hvis været holder seg bra. Er perfekt for en liten pause fra hverdagen. Ferger er viktige i Norge, siden vi har så mange fjorder. Jeg lærte at noen tar ferge til jobben hver dag. Det stemmer. Mange steder har ikke bro eller tunnel. Her blåser det litt. Har du med lue? Ja, alltid. Været kan endre seg fort på sjøen. Det er sant. Himmelen ser klar ut nå. Se, der er en måke som flyr ved siden av ferja. Så fin. Jeg liker å høre måkene skrike. Lukten av sjø minner meg om barndommen. Meg også. Vi pleide å fiske med bestefar ved fjorden. Fisket dere torsk og makrell? Ja, mest makrell. Makrell er vanlig om sommeren. Kanskje jeg får prøve å fiske i sommer? Det bør du. Det er gøy og veldig avslappende. Takk for praten, Ola. Utsikten er enda finere sammen. Takk selv, Ingrid. God tur videre på fergen. Hei, Ingrid. Hva leser du i dag? Hei, Ola. Jeg leser en bok om språk. Spennende. Hvorfor det? Jeg har bestemt meg for å lære et nytt språk. Virkelig? Hvilket språk vil du lære? Jeg vil lære spansk. Spansk? Hvorfor akkurat spansk? Fordi spansk snakkes i mange land. Over 500 millioner mennesker snakker spansk. Wow! Det visste jeg ikke. Ja, og jeg elsker spansk. Kultur og musikk. Liker du å høre på spansk musikk? Ja, jeg liker å høre på Shakira og Maluma. Det er kult. Har du vært i Spania før? Nei, men jeg vil reise dit en dag. Hva syns du er vanskelig med spansk? Å rulle r-ene, det er veldig vanskelig. Det kan jeg skjønne. Men grammatikk er lettere enn norsk, synes jeg. Virkelig. Norsk grammatikk er litt forvirrende. Ja, spansk bøyer jo verbene mer, men det er logisk. Hvordan lærer du best? Jeg liker å lese bøker og lytte til podcaster. Bruker du noen apper for å lære? Ja, jeg bruker Duolingo hver dag. Det gjør søsteren min også.
Hun lærer italiensk. Wow, så gøy! Liker du det? Ja, hun sier det hjelper med reiser. Det tror jeg også. Språk åpner dører. Man kan møte nye mennesker og forstå kulturer. God idé, Ingrid. Kanskje jeg også burde lære et språk? Det er aldri for sent å begynne, Ola. Sant. Skal vi se etter flere språkbøker sammen? Hei, Markus. Hvordan gikk den første uka på jobben? Hei, mamma. Det var spennende og litt slitsomt. Du ser litt trøtt ut. Er det mye å gjøre? Ja, det er mye nytt å lære. Alle er hyggelige, da. Så bra å høre. Hva gjør du mest av? Jeg jobber mye med data og sender e-poster. Får du eget kontor, eller sitter dere åpent? Vi sitter i åpent landskap. Det er uvant for meg. Det er vanlig i Norge nå. Mange liker det. Det føles litt bråkete, men jeg blir sikkert vant til det. Har du fått noen venner på jobben? Jeg har snakket mye med en som heter Sindre. Så hyggelig. Kanskje dere kan spise lunsj sammen? Ja, vi har kantine. Jeg spiste mann i dag. Hva slags mat har de i kantina? Mye forskjellig. I dag var det fiskekaker til lunsj. Typisk norsk. Jeg liker også fiskekaker. Ja, det var godt. Jeg savner din maten litt, da. Du er søt. Liker du de nye kollegene dine? Ja, de virker snille. Sjefen min heter Lise. Lise er et fint navn. Er du streng? Nei, hun er veldig hjelpsom og forklarer alt tydelig. Så bra. Er det langt å reise til jobben? Det tar ca. 30 minutter med trikk fra Majorstuen. Trikken er populær i Oslo. Det er praktisk. Ja, og jeg leser bok på veien. Det er koselig. Hva leser du nå? Jeg leser en krimroman av Jo Nesbø. Han er en kjent norsk forfatter. Bra valg. Takk, mamma. Jobben gir mange nye rutiner. Det er bra å ha rutiner. Blir du der lenge, tror du? Jeg håper det. Jeg trives ganske godt allerede. Det gleder meg å høre, Markus. Jeg er stolt av deg. Hei, Anna. Hvordan gikk dansetimen i dag? Hei, Erik. Det var kjempegøy. Virkelig. Jeg lærte noen nye trinn i salsa. Wow, salsa? Var det vanskelig? Litt vanskelig først, men læreren vår var veldig tålmodig. Hun heter Ingrid og er fra Bergen. Jeg liker folk fra Bergen. De er alltid så hyggelige. Ja, hun fortalte oss morsomme historier om dans. Har du danset salsa før? Nei, dette var min aller første gang. Hva var det morsomste med timen? Jeg likte musikken. Den gjør alle i godt humør. Hvilken musikk brukte dere?
Vi hørte på latinamerikansk musikk, med mye rytme. Det var lett å følge tommene. Hvor mange var dere i klubben i dag? Vi var 8 personer. Mange er nybegynnere, som meg. Alle prøver sitt beste og hjelper hverandre. Flott. Lærte du noe nytt om dans i dag? Ja, jeg lærte at salsa er fra Cuba. Og det er viktig å smile og slappe av mens man danser. Det høres gøy ut. Skal du fortsette neste uke? Ja, jeg gleder meg allerede til neste time. Vil du kanskje prøve en dag, Erik? Ja, jeg har 2 venstre bein, men kanskje? Det gjør ingenting. Vi ler mye her. Er det lett å få nye venner i klubben? Ja, alle hilser og snakker sammen i pausene. Vi drikker vann og snakker om musikk og dans. Det høres ut som et koselig sted. Ja, etter timen følte jeg meg glad og energisk. Dans er faktisk populært i hele Norge. Så fint. Neste gang kan du vise meg noen trinn. Det kan jeg godt, Erik. Det blir morsomt. God morgen. Venter du også på at de skal åpne? Ja, god morgen. Jeg trenger å kjøpe sigaretter. Samme her. Jeg er alltid tidlig ute før jobb. Jobber du i nærheten av her? Ja, jeg jobber på kontoret rett rundt hjørnet. Så fint. Jeg jobber i en blomsterbutikk i sentrum. Åh, blomsterbutikk. Det høres koselig ut. Det er veldig hyggelig, spesielt om våren. Har du jobbet der lenge? I snart 2 år. Jeg liker det veldig godt. Kjøper du av og til tobakk til kunder da? Nei, men vi selger mange gavekort. Jeg pleier å kjøpe snus for en venn her. Snus er veldig populært i Norge, ikke sant? Ja, særlig blant unge voksne. Jeg foretrekker sigaretter, men jeg prøver å slutte. Det er ikke lett. Jeg har prøvd mange ganger. Har du noen tips for å slutte å røyke? Nikotintyggegummi hjalp meg litt. Kanskje jeg skal prøve det? Forresten, visste du at det er forbudt å røyke inne her? Ja, det er bra. Norge har strenge røykelover. I Oslo får man ikke røyke på uteserveringer heller. Sant! Det visste jeg ikke. Jo, de endret loven for et par år siden. Jeg synes det er greit. Friskere luft for alle. Helt enig. Det er bedre for barna også. Rekker du bussen etterpå, eller kjører du bil? Jeg sykler faktisk til jobb hver dag. Så sporty! Jeg tar trikken fra Majorstuen. Trikken er praktisk i Oslo. Mindre stress. Jeg liker å se ut av vinduet på morgenen. Ja, byen er vakker tidlig på dagen. Åh, nå åpner de døren. Endelig. Hei, Mari. Har du et øyeblikk? Hei, Erik. Ja, hva gjelder det?
Jeg skal reise til Bergen denne helgen. Så spennende. Hvor lenge blir du borte? Bare fra fredag til mandag kveld. Kan du vanne plantene mine mens jeg er borte? Selvfølgelig. Hvor mange planter har du? Jeg har 6 stykker på balkongen. De ser veldig fine ut. Hvilken type er dette? Det er en fredslilje. Veldig lett å ta vare på. Ja, jeg har hørt at de trives i skygge. Det stemmer. Og kan du også passe katten min, Felix? Åh, du har katt? Jeg visste ikke det. Ja, han liker å sitte i vinduet og se ut. Han er sikkert veldig kosete. Han elsker å bli klødd bak øret. Jeg gleder meg til å hilse på ham. Tusen takk, Mari. Det betyr mye for meg. Bare hyggelig. Hvor mye mat skal Felix ha? Gi ham litt tørrfôr hver morgen og kveld. Ok, har du kattetoalett klart? Ja, Sand bytta nylig. Flott! Skal jeg vanne plantene hver dag? Bare annenhver dag, så de ikke får for mye vann. Vet du at nordmenn elsker å ha planter inne? Ja, det gjør hjemmet koseligere i mørketiden. Jeg har også mange planter i stua mi. Kanskje Felix vil hilse på dem også? Det håper jeg ikke. Mine blomster er giftige for katter. Godt poeng. Jeg skal passe på at han holder seg hos meg. Skal jeg sende deg melding hvis jeg lurer på noe? Ja, bare send meg en SMS. God tur til Bergen da, Erik. Tusen takk, Mari. Du er en snill nabo. Hei! Har du sett den lille katten der borte? Ja, jeg så han nettopp. Han ser litt redd ut. Stakkars liten. Tror du den har gått seg bort? Kanskje. Den har ikke halsbånd. Har du lagt merke til det? Ja, det la jeg merke til. Skal vi prøve å nærme oss forsiktig? God idé. Kanskje den er sulten også? Jeg har litt brød i veska mi, skal jeg prøve? Katter liker ofte ikke brød, men du kan prøve. Du har rett, men kanskje den vil lukte på det? Den minner meg om den katten jeg hadde i Trondheim. Å, du er fra Trondheim! Jeg har familie der. Så hyggelig. Ja, mange har kjæledyr i Norge. Kanskje noen i området eier denne katten? Vi kan spørre folk som går forbi om de kjenner den. Godt forslag. Eller legge ut et bilde på Facebook. Ja, det er lurt. Mange finner eierne slik. Skal jeg ta et bilde med mobilen min nå? Gjerne. Bruk kamera. Jeg kan hjelpe med teksten. Takk. Jeg skriver «Funnet katt i gaten vår. Savner noen denne». Perfekt. Hva heter du forresten? Jeg er Lars. Hyggelig å møte deg, Lars. Jeg heter Ingrid. Koselig. Kanskje katten heter noe norsk, som Maja eller Simba.
Ja, Simba er jo populært blant katter i Norge. Og der er det en eldre dame som ser etter oss. Kanskje hun leter etter katten sin? Vi kan spørre henne. Unnskyld, kjenner du denne katten? Katten virker roligere nå. Kanskje den kjenner henne? Det er bra. Dyr føler seg tryggere med kjente folk. I Norge sier vi ofte at man ikke skal la katter gå alene lenge. Sant. Det kan være farlig for dem i byen. Vi gjorde en god gjerning sammen i dag, Lars. Ja, Ingrid. Hyggelig å hjelpe dyr sammen med deg. Hei, går det bra med deg? Jeg beklager sammenstøtet. Hei, ingen skade skjedd. Bare litt skremmende. Bilen min fikk bare en liten ripe, heldigvis. Ja, min bil har en liten bulk foran. Skal vi ta bilder til forsikringen? God idé. Jeg finner mobilen min med en gang. Sånn, jeg tar bildet fra denne siden. Takk. Jeg tar også noen bilder av begge bilene. Det var mye trafikk i dag. Bor du her i Oslo? Ja, jeg bor på Sankt Hanshaugen. Hva med deg? Jeg bor i Grünerløkka. Kjører du ofte denne veien? Ja, jeg kjører til jobb her hver dag. Vi har heldigvis gode forsikringsordninger i Norge. Ja, jeg har bilforsikring i Gjensidige. Og du? Jeg har forsikring hos If. De er veldig hjelpsomme. Har du førerkortet ditt med deg nå? Ja, her er det. Vil du se mitt førerkort også? Takk. Her er mitt også. Det er litt rart vær i dag. Sol og regn samtidig. Ja, typisk norsk sommer. Alltid klar for overraskelse. Vet du at vi har flest elbiler i verden per innbygger? Ja, det visste jeg. Min bil går på elektrisitet. Min bil bruker bensin, men jeg vurderer å bytte. Elbiler er stillegående og miljøvennlig. Her er telefonnummeret mitt, hvis du trenger det. Flott. Her er mitt også, så kan vi holde kontakt. Skal vi fylle ut skademeldingen sammen? Ja, det er lurt. Nå går det fortere for begge. Takk for at du er rolig og hyggelig. Det hjelper. Sjøl takk. Det er viktig å være tålmodig i trafikken. Jeg håper resten av dagen din blir fin. Takk. Det samme til deg. Ha en god dag. Hei! Sitter du også her for å se barnas forestilling? Ja, det gjør jeg. Min datter Ingrid spiller piano i dag. Så hyggelig. Min sønn Henrik skal synge etterpå. Så spennende. Har han øvd mye hjemme? Ja, det har vært mye sang på kjøkkenet i det siste. Men det gjør meg egentlig glad. Det forstår jeg. Ingrid spiller også mye hjemme. Har du ofte vært på skoleforestillinger før? Nei, dette er faktisk første gang for meg. Å, virkelig? Jeg har vært her flere ganger nå. De pleier alltid å lage koselige arrangementer. Det ser jeg, det er pynta så fint her. Liker Henrik å gå på denne skolen? Ja, veldig.
Han har fått mange venner i klassen. Og lærerne er så flinke med barna. Det er godt å høre. Ingrid trives også veldig bra. Hun begynte faktisk å spille piano på skolen. Så flott. Vi er heldige med kulturskolen her. Visste du at mange norske barn lærer et instrument? Ja, jeg leste det. Musikk er viktig i Norge. I dag skal det være både sang, dans og teater. Jeg gleder meg mest til teaterdelen, egentlig. Ingrid liker teater best, hun også. Har du familie med deg i dag? Nei, mannen min måtte jobbe sent. Bare jeg her nå. Skjønner. Min kone er også opptatt i kveld. Det er fint å ha tid med barna, da. Ja, slike stunder er viktige. Barn vekser opp så fort. Det gjelder å ta vare på tida. Se, nå kommer det neste innslaget på scenen. Jeg håper alt går bra for barna våre. Hei, er denne plassen ledig? Hei. Ja, du kan sitte her. Liker du flyplasser? Takk. Jeg synes det er spennende å reise. Hva med deg? Jeg liker å møte nye mennesker på flyplassen. Hvor skal du reise i dag? Jeg skal til Bergen for å besøke familie. Og du? Jeg skal til Oslo. Jeg bor der faktisk. Å, så hyggelig. Jeg har hørt Oslo er en fin by. Ja, Oslo har mange parker og museer. Har du vært der? Bare 1 gang. Da besøkte jeg Vigelandsparken. Vigelandsparken er min favorittpark. Skulpturen er flotte. Ja, så mange spesielle statuer der. Hvor lenge er din mellomlanding? Jeg har 5 timer før neste fly. Hva med deg? Min flyvning går om 4 timer. Nok tid til kaffe. Er dette din første gang alene på reise? Nei, jeg har reist mye alene. Det er spennende. Jeg også. Man lærer mye om seg selv, da. Hvilke land har du besøkt? Jeg har vært i Sverige, Danmark og Tyskland. Norge er så nært Sverige og Danmark. Det er lett å reise dit. Ja, og vi har nesten samme språk. Det hjelper mye. Vet du at nordmenn ofte tar kaffe på flyplassen? Ja, jeg elsker norsk kaffe. Kanskje vi skal kjøpe en sammen? Gjerne. Flyplasskaffe smaker ekstra godt når man venter. Det er sant. Hva liker du å gjøre mens du venter? Jeg liker å lese, eller se på folk som går forbi. Det er morsomt å gjette hvor folk skal reise. Ja, noen ser spente ut, andre litt stressa. Flyplasser er litt som små bier, synes jeg. Sant. Det er alltid mange språk og kulturer her. Liker du å spise noe spesielt på flyplassen? Jeg spiser ofte en vaffel eller en bolle. Norsk tradisjon. Enig. Vafler på flyplassen gir god stemning før reisen.
Har du tenkt mer på jobbtilbudet, Erik? Ja, mamma, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Hva gjør deg usikker, kjære? Jeg er redd for å flytte til Oslo. Det er vanlig å være nervøs for noe nytt. Oslo er en fin by, og det er mange muligheter der. Men jeg kjenner ingen i Oslo. Hva om jeg blir ensom? Du kan besøke oss ofte, og vi kan ringes hver dag. Det er sant. Jobben er spennende. Det er i et IT-firma. Du har jo alltid likt data og teknologi. Ja, jeg elsker det. Jeg får jobbe med programmering. Hvor mange kollegaer skal du ha? De sa det er et lite team. Bare 5 personer. Det gjør det lettere å bli kjent med dem. Kanskje du får nye venner raskt. De har også lunsj sammen hver dag. Så hyggelig. I Norge spiser vi ofte matpakke. Ja, kanskje jeg lærer nye oppskrifter også. Hva med lønn og arbeidstid? Er du fornøyd? Ja, lønnen er bra, og det er fleksitid. Fleksitid er veldig vanlig i Norge, vet du. Jeg kan starte mellom klokka 8 og 10. Det passer for deg, du liker å stå opp sent. Ja, det gjør jeg. Men jeg savner sikkert fredagsmiddagen hjemme. Du kan komme igjen i helgene. Toget går ofte. Det tar bare 2 timer fra Oslo til Drammen. Det er ikke langt, nei. Jeg trenger kanskje litt tid til å bestemme meg. Det forstår jeg. Ta den tida du trenger, Erik. Uansett hva du velger, så støtter jeg deg. Takk, mamma. Det betyr mye for meg. Jeg er stolt av deg. Husk det. Hei, Ole. Nå har jeg sovet min første natt i en fjellhytte. Hei, Ingrid. Så spennende. Hvordan var det? Det var annerledes enn jeg hadde trodd. Var det kaldt om natten? Litt kaldt, ja. Men jeg hadde en varm sovepose. Bra. Var hytta stor eller liten? Den var liten, men veldig koselig. Så fint. Var det mange andre der? Nei, bare jeg og 2 andre turister. Var det stille om natta? Ja, det var veldig stille. Bare vinden og litt regn. Jeg liker lyden av regn på taket. Jeg også. Det gjorde at jeg sovna raskt. Vi lagde middag sammen på kjøkkenet. Hva spiste dere til middag? Vi lagde suppe med poteter og gulrøtter. Det høres godt ut. Hadde dere strøm i hytta? Nei, ingen strøm. Bare stearinlys. Det er typisk for fjellhytter. I Norge er det mange slike hytter i fjellet. Jeg visste ikke det. Det var veldig spesielt. Jeg likte å se stjernene ute om kvelden. Det er nesten ikke lysforurensning i fjellet. Derfor ser man mange stjerner om natta. Jeg så flere stjerner enn jeg noen gang har sett.
Hadde du med deg en bok eller spill? Ja, jeg leste litt før jeg sovna. Var det vanskelig å sove i en annen seng? Først litt uvant, men jeg ble fort vant til det. Neste gang vil jeg prøve en lengre tur. Kanskje du kan besøke Rondbane en dag? Det vil jeg gjerne. Har du vært der? Ja, Rondane har fine hytter og vakker natur. Da må jeg skrive det opp på ønskelista mi. Hei, Jon! Hva syns du om å ha en grønnsakshage hjemme? Hei, Anna. Jeg har faktisk tenkt litt på det. Det er mange fordeler. Man får ferske grønnsaker hver dag. Ja, og det er mye sunnere enn butikkmat. Jeg syns det er gøy å se planter vokse. Barndommen min i Stavanger var full av hagearbeid. Stavanger? Der har folk ofte små hager, sant? Ja, og klimaet er bra for poteter, gulrøtter og salat. Jeg har aldri planta noe selv. Er det vanskelig? Nei, det er enklere enn man tror. Start med urter. Hvilke urter anbefaler du? Persille, gressløk og basilikum vokser fort. Dessuten smaker jo maten mye bedre med ferske urter. Det høres veldig bra ut. Tar det mye tid? Nei, kanskje 10 minutter hver dag. Man må bare vanne og følge litt med på plantene. Det passer bra for meg. Jeg jobber hjemmefra. Du sparer jo også penger på grønnsaker i lengden. Har du et tips for å holde sneglene unna? Ja, du kan bruke kaffegrut rundt plantene. Smart. Jeg drikker kaffe hver morgen. Barna lærer også mye av en grønnsakshage. Det er sant. Det er viktig med natur og kunnskap. I Norge har mange skoler egne små hager. Visste du at tomater vokser godt i drivhus her? Ja, tomater trenger litt mer varme og sol. Salat og reddiker gror raskt utendørs. Jeg liker å lage salater til lunsj. Da bør du definitivt ta din egen salat i hagen. Jeg skal prøve. Kanskje allerede denne helgen. Start i det små. Det gir mye glede. Takk for råd, Anna. Du inspirerer meg virkelig. Bare hyggelig, Jon. Vi kan gjøre det sammen. Dette er vårt første tur med campingbilen, Ingrid. Ja. Pappa, jeg er spent. Alt ser nytt og fint ut her inne. Det er koselig, ikke sant? Myke puter og stort vindu. Jeg liker hvordan sola skinner inn. Det er veldig hyggelig. Har du pakka alt du trenger til turen? Ja, jeg har klær, bok og tannbørste. Bra. Jeg tok med mat og litt varm kakao til oss. Åh, så deilig. Hvor skal vi egentlig reise først? Vi starter til Lillehammer. Der er det fine fjell. Ja,
Jeg har sett bilder fra Maihaugen museum der. Det er et spennende utendørsmuseum om norsk historie. Kan vi sove i campingbilen der også? Selvfølgelig. Det er det som er så gøy med campingbil. Er det vanskelig å kjøre en så stor bil? Det er litt uvant først, men det går fint med øvelse. Vil du prøve å sitte bak rattet en dag? Ikke kjøre, bare sitte. Det vil jeg gjerne. Det ser morsomt ut. Hele familien i Norge elsker å dra på camping om sommeren. Ja, jeg vet. Nora i klassen min camper med familien sin. Fint å bo på hjul, ikke sant? Man kan stoppe hvor man vil. Vi kan lage mat, spille spill og sove. Alt på samme sted. Ja, og det beste er at vi har med oss vårt eget hjem. Koster det mye å stoppe på campingplasser? Noen koster litt, men mange plasser er billige eller gratis. I Norge har vi allemannsretten. Vet du hva det betyr? Ja, man kan telte eller campe nesten hvor man vil i naturen. Det stemmer, bare man viser hensyn og rydder etter seg. Det gjør jeg alltid. Jeg elsker å være ute i naturen. Vi kan kanskje grille pølser en kveld under stjernene. Det blir koselig. Håper vi ser et reinsdyr også. Kanskje vi er heldige? Nå er vi klare for eventyr, Ingrid. Ja, pappa. Dette blir den beste turen noensinne. Hei, Nora. Hvordan var nattoget til Bergen? Hei, Erik. Det var spennende og litt annerledes. Var det første gang du tok nattog? Ja, det var det. Jeg var litt nervøs først. Hvorfor var du nervøs? Jeg var usikker på om jeg kom til å sove godt på toget. Var det lett å sovne i kupeen? Overraskende nok, ja. Sengen var ganske komfortabel. Lydene fra toget var faktisk beroligende. Det høres hyggelig ut. Var det mange folk ombord? Ja, toget var nesten fullt. Mange reiser til Bergen nå. Så du fjellene fra vinduet? Nei, det var mørkt, men jeg så noen byer lyse opp. Fikk du snakka med noen på toget? Ja, jeg møtte en dame fra Trondheim. Hun var veldig hyggelig. Vi pratet om reiser i Norge. Delte dere kupé? Nei, jeg hadde en liten sovekupé for meg selv. Fikk du frokost på toget? Ja, personalet serverte kaffe og rundstykker om morgenen. Det er typisk norsk. Liker du nattog bedre enn fly? Ja, det er mer miljøvennlig og gir en roligere reise. Hvor lang tid tar togreisen egentlig? Det tok omtrent 8 timer med nattoget. Var det behagelig temperatur i kupeen? Ja, det var lunt og varmt hele natten. Leste du ferdig boka di på turen? Nei, jeg var for trøtt, så jeg sovnet fort.
Det å sovne på toget kan være veldig koselig. Virkelig. Tog beveger seg rolig, så jeg slapper lett av. Neste gang vil jeg prøve nattoget til Trondheim. Det er en fin rute, med vakker natur. Ja, jeg gleder meg allerede til neste tur. Kanskje jeg blir med deg neste gang. Ja, det hadde vært hyggelig, Erik. Så, Ingrid, har du bestemt deg for å kjøpe oppvaskmaskin? Ja, pappa, jeg er lei å vaske alt for hånd. Det skjønner jeg. Oppvaskmaskin sparer mye tid. Vet du hvilken modell som er best for små kjøkken? Du bør sjekke de smale modellene. Kanskje fra Bosch. Bosch høres bra ut. Er de dyre, tror du? De har ofte kampanjer på Elkjøp her i Oslo. Jeg kan gå innom Elkjøp i morgen, da. Hva bør jeg se etter når jeg velger en maskin? Sjekk energiklasse, vannforbruk og støynivå. Energiklasse? Hva er best, A eller B? A er best. Mindre strøm gir lavere strømregning. Bra tips. Jeg vil ikke bruke for mye strøm. Husk å måle plassen der du vil ha maskinen. Skapet er bare 45 centimeter bredt. Er det nok? Ja, det finnes 45 cm-modeller på markedet. Fint. Kan jeg installere den selv, tror du? Det kan du, men jeg hjelper deg gjerne om du vil. Takk, pappa. Har du noen erfaring med montering? Litt. Vi installerte jo en ny hos tante Anne i fjor. Sant. Tror du jeg trenger ekstra verktøy? Bare en skrutrekker og tang. Kanskje litt teip. Hvorfor teip? For å tette hvis det lekker litt i slangen. Smart. Hvor lenge varer vanligvis en oppvaskmaskin? Ofte mellom 10 og 15 år, med gode bruk. Det er lenge. Da blir det en god investering. Visste du at nordmenn elsker praktiske løsninger på kjøkkenet? Ja, flere av vennene mine har fått oppvaskmaskin nylig. Mange syns det gir mer tid til kos og familie. Det håper jeg også. Mindre tid på oppvasken. Skal vi se etter noen brukte maskiner også? Kanskje, men jeg liker best å kjøpe nytt. Det forstår jeg. Da får du jo garanti også. Takk for hjelpa, pappa. Jeg gleder meg til å ha oppvaskmaskin. Bare hyggelig, Ingrid. Det blir en stor forandring. Hei, Lars. Dette verkstedet ditt er veldig fint. Takk, Anna. Jeg har lært mye av bestefaren min. Virkelig? Fortell meg mer om det. Bestefar var snekker i Bergen. Han kunne alt. Så spennende. Når begynte du å hjelpe ham? Jeg begynte da jeg var 10 år gammel. Jeg var veldig nysgjerrig. Hva var det første du lærte? Først lærte jeg å bruke hammer og sag. Bestefar sa alltid, vær forsiktig med fingrene. Ja, det er gode råd.
Laget dere noe sammen? Ja, vi lagde en liten fuglekasse til hagen. Så koselig! Henger den fortsatt der? Nei, den er gammel nå, men jeg husker det godt. Hva liker du best å lage på verkstedet? Jeg liker å lage møbler. Små bord og hyller. Det er imponerende. Lager du alt selv nå? Ja, men jeg ringer ofte bestefar for tips. Han har alltid en god løsning på problemer. Mange nordmenn liker å fikse ting hjemme. Det kalles dugnad når folk hjelper hverandre. Ja, dugnad er en viktig tradisjon her i Norge. Kult! Bruker du mye norsk verktøy? Ja, Hammerfest har faktisk et kjent verktøymerke. Det visste jeg ikke. Liker du å lære nye ting? Ja, jeg ser på videoer og leser gamle bøker. Det er lurt. Hva er det vanskeligste å gjøre? Å lage presise mål er vanskelig for meg. Jeg forstår. Måling er ikke alltid lett. Nei, men bestefar sier øvelse gjør mester. Han har rett! Kan du vise meg hvordan man bruker en drill? Selvfølgelig. Jeg viser deg gjerne. Takk, Lars. Jeg gleder meg til å lære mer. Bare hyggelig, Anna. Det er alltid gøy å lære sammen. Hei! Velkommen til butikken. Kan jeg hjelpe deg med noe? Hei. Jeg har hatt vondt i ryggen lenge nå. Det var leit å høre. Har du vurdert en ny madrass? Nei, men jeg tror det er på tide nå. Hva slags madrass sover du på i dag? Jeg har en ganske gammel fjærmadrass. En gammel madrass kan gi dårlig støtte for ryggen. Ja, det føler jeg hver morgen, altså. Vi har madrasser med god støtte for ryggen. Hvilken madrass anbefaler du til noen med ryggsmerter? En fast madrass er ofte bra for vonde rygger. Jeg liker ikke madrasser som er for harde. Da kan en medium fast være bedre for deg. Kan jeg prøve en av madrassene her? Selvfølgelig. Prøv gjerne denne modellen. Den er faktisk ganske behagelig. Det er en populær madrass fra Heie, laget i Norge. Er det stor forskjell på madrasser fra Norge og utlandet? Norske madrasser er laget for vårt klima. De er ofte mer komfortable for nordiske forhold. Det visste jeg ikke. Lærerikt. Mange velger jo også overmadrass for ekstra støtte. Hva gjør en overmadrass? Den gir ekstra komfort og beskytter madrassen. Hvor lenge varer en god madrass, egentlig? En god madrass varer vanligvis 8 til 10 år. Det er mye lenger enn jeg trodde. Det er viktig å snu madrassen jevnlig. Da varer den lenger og gir bedre støtte. Hvor mye koster denne madrassen? Den koster 7500 kroner.
med 5 års garanti. Takk for hjelpen, Ingrid. Jeg skal tenke litt på det. Bare hyggelig, Per. Spør hvis du lurer på noe mer. Hei, jeg vil gjerne plante et frukttre i hagen min. Hei! Det høres flott ut. Hvilket frukttre tenker du på? Jeg vet ikke helt. Kanskje eple? Eller plomme? Epletrær er veldig populære i Norge. Plomme er også et godt valg. Har du mye plass? Ja, hagen min er ganske stor. Så bra. Hvor mye sol får hagen din? Den får mye sol om sommeren, nesten hele dagen. Perfekt for frukttrær. Jordsmonnet er også viktig. Jorden er mørk og virker næringsrik. Da kan du velge de fleste trær. Vil du ha tidlig eller sen frukt? Hva betyr det? Noen epler blir modne tidlig, andre senere på høsten. Jeg vil gjerne ha frukt tidlig, kanskje i august. Da anbefaler jeg sorten Discovery. Den er tidlig. Er det vanskelig å stelle et epletre? Nei, ikke hvis du gir det nok vann og gjødsel. Det er også lurt å beskjære grenene om våren. Hvorfor må man beskjære? Det hjelper treet å vokse sunt og gir mer frukt. Det visste jeg ikke. Takk for tipset. Bare hyggelig. Vil du plante treet nå til våren? Ja, jeg vil plante det så snart som mulig. Våren er en god tid. Trærne får en sterk start. Visste du at Haranger er kjent for epletrær? Nei, det visste jeg ikke. Kanskje jeg må besøke Hardanger? Flott idé. Mange fine frukt går der. Hvor høyt blir et epletre vanligvis? 3 til 4 meter. Du kan også velge dvergtrær. De blir lavere. Jeg vil prøve et vanlig tre. Har dere også plommetrær? Ja, vi har flere sorter plomme. For eksempel opal. Takk for hjelpen. Jeg tror jeg starter med et epletre. Bare hyggelig. Jeg viser deg hvor de står. Hei, Anna. Hvordan går det? Hvordan er cruiset ditt? Hei, Erik. Det går kjempebra. Dette er mitt første cruise. Virkelig? På Nilen? Det må være utrolig. Ja, det er magisk. Utsikten er fantastisk fra dekket. Vi seiler forbi palmer og ser små landsbyer på elvebredden. Det høres spennende ut. Hvordan er klimaet her i Egypt? Det er veldig varmt, men det er en lett bris på elven. Ser dere mange båter på Nilen? Ja, det er flere turistbåter, men også små fiskebåter. Jeg så noen menn som fiska, rett ved siden av båten. Spennende. Smakte du på egyptisk mat ombord? Ja, vi spiste falafel, hummus og grilla fisk til lunsj.
Alle smakte deilig. Og litt annerledes enn hjemme. Så gøy! Har du sett noen berømte steder fra båten? Vi passerte Luxor i går. Der er det gamle templer ved elven. Visste du at Luxor ble kalt Theben i oldtiden? Nei, det visste jeg ikke. Enda mer spennende nå. Jeg håper vi får se flere templer i løpet av turen. Hvor mange dager varer cruiset deres? Vi er på båten i 5 dager. Det er perfekt tid. Hver morgen spiser vi frokost ute på dekket. Høres veldig avslappende ut. Får du tid til å bade? Ja, det finnes et lite basseng på båten. Vannet er kaldt, men det er deilig når solen steker. Møter du folk fra andre land på cruiset? Ja, mange turister fra hele Europa er om bord. Har dere noen utflukter underveis? I morgen skal vi besøke et tradisjonelt marked i Aswan. Jeg gleder meg til å kjøpe suvenirer til familien. Kanskje du finner en papyrusrull? Det er typisk Egypt. God idé! Det blir et fint minne fra reisen min. Dette høres ut som et eventyr, Anna. Ja, jeg anbefaler det virkelig. Bli med neste gang. Gjerne. Nyt resten av turen din på Nilen. Takk, Erik. Vi snakkes når jeg kommer hjem. Hei, Ingrid. Har du noen tips for et perfekt piknik? Hei, Erik. Ja, det har jeg. Først må du velge et fint sted. Jeg tenkte på denne parken. Er det ok, tror du? Ja, Frognerparken er veldig populær til piknik. Husk å sjekke været på forhånd, så det ikke regner. God idé! Hva slags mat bør jeg ta med? Noe enkelt er best, som smørbrød, salat og frukt. Mange liker også å ta med pølser eller kaker. Skal jeg ta med noe å drikke også? Ja, ta med vann, juice eller limonade. I Norge har vi ofte Solo eller saft på piknik. Trenger jeg å ta med bestikk og tallerkener? Det er smart. Papptallerkener og plastbestikk er lette. Hva med teppe? Er det viktig? Absolutt. Det er ikke behagelig å sitte rett på gresset. Ok, jeg tar med mitt blåe teppe. Bra. Har du en kurv eller bag til maten? Ja, jeg har en stor piknikkurv hjemme. Super. Husk også servietter og søppelposer. Det er viktig å rydde etter seg i naturen. Sant. Skal jeg invitere flere venner, tror du? Det kan du. Jo flere, jo mer hyggelig blir det. Hva kan vi gjøre for å ha det morsomt sammen? Ta med spill, en ball eller spille litt musikk. Har du et favorittspill til piknik? Jeg liker kubb. Det er typisk norsk utespill. Kult. Kanskje jeg skal kjøpe et kubbsett?
Ja, det vil alle like. Husk solkrem, hvis det blir sol. Takk for alle tips, Ingrid. Bare hyggelig, Erik. Gleder meg til pikniken. Jeg også? Skal jeg lage invitasjoner? Ja, det er lurt. Da kan alle svare raskt. Perfekt! Dette blir en flott dag i parken. Enig. Piknik i sola er noe av det beste jeg vet. Hei! Velkommen til treningssenteret. Jeg heter Ingrid. Hei, Ingrid. Jeg heter Lars. Takk for at jeg får komme hit. Så hyggelig, Lars. Skal vi starte med å fylle ut skjema? Ja, det kan vi. Hva trenger du å vite? Jeg trenger fullt navn, fødselsdato og e-postadresse. Navnet mitt er Lars Olsen. Fødselsdato er 23. mars 1996. E-posten min er lars.olsen@gmail.com. Supert. Da er du snart medlem. Har du trent før? Ja, jeg trente litt styrke i fjor, men ikke ofte. Det er flott. Vil du trene styrke her også? Ja, jeg vil prøve styrkerommet og kanskje litt kardio. Perfekt. Vi har et stort styrkerom og mange apparater. Borte til venstre ser du vektene og manualene. Bra. Er det også tredemøller og sykler her? Ja, på høyre side finner du tredemøller, sykler og romaskiner. Vi tilbyr også gruppetimer, som yoga og spinning. Spennende. Når er gruppetimene? Vi har timer hver ukedag klokka 18:20. Fint. Trenger jeg å melde meg på? Ja, du kan melde deg på via vår nettside eller i resepsjonen. Husk å ta med drikkeflaske og innesko når du trener. Takk for tipset. Har dere garderober her? Ja, garderoben er til venstre etter inngangen. Du kan låse inn sakene dine der. Så bra. Hva med åpningstidene? Senteret er åpent fra 06 til 23, alle dager. Det passer perfekt for meg. Takk for informasjonen. Bare hyggelig. Visste du forresten at nordmenn elsker å gå på ski? Mange trener her for å bli bedre i langrenn. Det visste jeg ikke. Kanskje jeg også skal prøve ski en dag? Det er veldig gøy. Si ifra hvis du vil ha tips til trening. Takk, Ingrid. Nå føler jeg meg klar til å begynne. Så bra. Lykke til med treningen, Lars. Tusen takk. Vi ses snart igjen. Hei, velkommen til bakeriet. Hvordan kan jeg hjelpe deg i dag? Hei, jeg vil gjerne bestille en bursdagskake. Så hyggelig. Hvem er kaken til? Kaken er til min datter. Hun fyller 10 år på lørdag. Gratulerer med dagen til igjen. Hva slags kake ønsker du? Hun elsker sjokoladekake. Har dere det?
Ja, vi har flere sjokoladekaker. Vil du ha en stor eller liten? Vi skal være 8 personer, så kanskje en stor. Da anbefaler jeg vår klassiske sjokoladekake for 8 til 10. Perfekt. Kan jeg få navnet hennes på kaken? Selvfølgelig. Hva heter datteren din? Hun heter Ingrid. Skal det stå gratulerer med dagen, Ingrid? Ja, det er fint. Kan teksten være med rosa glasur? Ja, rosa glasur går bra. Vil du ha noe dekorasjoner? Kan vi ha små blomster på kaka også? Selvfølgelig. Vi kan lage små marsipanblomster. Marsipan er veldig populært på kaker i Norge. Det visste jeg ikke. Da blir jo Ingrid sikkert glad. Når vil du hente kaka? Kan jeg hente den på fredag ettermiddag? Ja, det går helt fint. Etter klokka 2? Ja, etter klokka 2 passer bra. Vil du ha noe mer? Kanskje noen boller eller rundstykker? Ja, jeg vil gjerne ha 6 skoleboller også. Skoleboller er et norsk bakverk med vaniljekrem og kokos. Ja, barna elsker dem. Takk for forklaringen. Bare hyggelig. Vil du betale nå eller når du henter? Jeg betaler når jeg henter. Er det greit? Det er helt i orden. Da står alt klart på fredag. Tusen takk for hjelpen. Jeg gleder meg til å se kaken. Bare hyggelig. Ha en fin dag videre. Takk. Ha en fin dag du også. Hei! Kan jeg hjelpe deg med noe i dag? Hei! Ja, jeg vil male soverommet mitt. Så fint. Hvilken farge tenker du på? Jeg liker lyseblå, men jeg er ikke sikker. Lyseblå gir et rolig og behagelig rom. Hva slags maling anbefaler du til soverom? Til soverom bruker vi oftest matt maling. Matt maling gir lite gjenskinn og er koselig. Trenger jeg en spesiell pensel eller rull? En rull dekker store flate fort. Pensel til hjørner. Er det vanskelig å male selv? Det går fint. Bare husk å dekke til møblet. Godt tips. Trenger jeg primer først? Hvis veggen er ny eller mørk, anbefaler jeg primer. Hvor mange liter maling bør jeg kjøpe? Hvor stor er rommet ditt? Cirka 12 kvadratmeter. Da holder 2 liter hvis du maler 2 strøk. Må jeg slipe veggen før jeg maler? Lett sliping gir jevnere resultat. Takk. Kan jeg male på tapet? Ja, bare tapetet sitter godt fast først. Hvor lenge må jeg vente før malingen tørker? Vanligvis 4 til 6 timer mellom hvert strøk. Kan jeg lufte vinduet mens jeg maler? Ja, det er lurt med god ventilasjon.
Vi bruker ofte lyse farger i Norge, sant? Lyse farger gjør rommet større og lysere. Særlig om vinteren er det populært her. Kanskje jeg prøver en kombinasjon av blått og hvitt. Det blir veldig fint. Vil du se fargeprøver? Ja, gjerne. Takk for hjelpen. Du er veldig hyggelig. Bare hyggelig. Spør meg hvis du lurer på noe mer. Takk, det skal jeg. Ha en fin dag. God maling. Ha en strålende dag du også. Hei, jeg har en reservasjon i navnet Anna Larsen. Hei, Anna. Velkommen til Oslo Hotell. Ønsker du informasjon om våre ulike frokostpakker? Ja, gjerne. Hva er inkludert i de forskjellige pakkene? Vi har standard, premium og luksuspakke. Hva er forskjellen på standard og premium? Standardpakka har enkel frokost og gratis wifi. Premiumpakken inkluderer varm frokost og kaffe hele dagen. Åh, det høres deilig ut. Hva med luksuspakken? Luksuspakken inkluderer spa, middag og sen utsjekk. Er spaet stort? Jeg liker å slappe av der. Ja, vi har badstue, boblebad og massasje. Må jeg bestille tid for å bruke spaet? Det anbefales, spesielt i helgene. Hva koster de ulike pakkene? Standard koster 900 kroner per natt. Premium er 1200 kroner, og luksus koster 1700 kroner. Kan jeg endre pakken min senere? Ja, du kan oppgradere når som helst i resepsjonen. Har dere allergivennlig frokost? Ja, vi tilbyr glutenfritt og melkefritt på forespørsel. Så bra. Det er viktig for meg. Fint å høre. Mange nordmenn elsker tradisjonell frokost. Vi serverer ofte brunost, en norsk spesialitet. Brunost? Jeg har hørt om det. Vil gjerne prøve. Du kommer til å like det. Vil du ha flere tips om Oslo? Gjerne, men først kan jeg få premiumpakken? Selvfølgelig. Jeg endrer det for deg nå. Takk, det var veldig hjelpsomt. Bare hyggelig. Si fra hvis du trenger mer informasjon. Når serveres frokosten? Frokost er fra klokka 7 til 10 hver dag. Perfekt. Da gleder jeg meg til i morgen tidlig. Velkommen igjen til Oslo Hotell, og god fornøyelse. Hei, Olav! Velkommen til hagen min! Hei, Ingrid! Så flott det ser ut her! Takk! Dette er mitt første kjøkkenhageprosjekt. Virkelig? Hva har du plantet? Jeg har plantet tomater, salat og gulrøtter. Så spennende! Trives plantene godt? Ja, de vokser raskt i solen her. Det er mye arbeid, men jeg liker det.
Har du lært mye om hagearbeid? Ja, jeg ser videoer og leser bøker om det. Hvem hjalp deg med å starte hagen? Jeg fikk råd fra naboen min, Kari. Hun har hatt kjøkkenhage i mange år. Bruker du organisk gjødsel? Ja, alt jeg bruker er økologisk. Bra! Norske grønnsaker er ofte økologiske. Det stemmer. Vi liker rene matvarer i Norge. Vanner du plantene hver dag? Om sommeren vanner jeg dem ofte. Men i regnvær trenger jeg ikke det. Har du fått noe grønnsaker allerede? Ja, jeg plukket de første reddikene i går. Det ser gode ut. Smakte de bra? Ja, de var sprø og friske. Spennende. Planlegger du å plante mer? Kanskje jeg prøver urter neste vår. Persille og gressløk er populære her. Ja, mange bruker dem i norsk matlaging. Jeg vil ha friske urter til 17. mai-salaten min. Flott idé. Nyter du å være ute i hagen? Ja, det er fredelig og gir meg energi. Jeg blir inspirert. Kanskje jeg også lager en hage? Du burde prøve. Det er gøy å dyrke sin egen mat. Hei, Anna. Hvordan planlegger jeg en billig ferie? Hei, Erik. Det er mange måter. Hvor vil du reise? Jeg vet ikke ennå. Kanskje til Danmark eller Sverige? Danmark er fint. Tog er ofte billigere enn fly. Å ja. Men det tar lengre tid med tog, ikke sant? Ja, men du sparer penger og ser mye underveis. God idé. Hvordan finner jeg billige togbilletter? Bruk nettsider som Vi, eller sjekk last minute-tilbud. Hva med overnatting? Hotell kan være dyrt. Du kan prøve hostell eller Airbnb. Det er rimeligere. Airbnb, ja. Er det trygt i København, tror du? København er en trygg by. Mange bruker Airbnb der. Bra. Hvordan kan jeg spare penger på mat? Handle mat i butikker, og lag frokost selv. Jeg liker frokost på kafé, men det koster jo. Du kan unne deg 1 kaféfrokost. Resten lager du selv. Smart. Hva bør jeg besøke i København? Ta en gratis gåtur i byen. Se Nihan og Den lille havfrue. Er det dyrt å besøke museer der? Noen museer har gratis inngang 1 dag i uka. Det er jo kjempebra! Hvordan planlegger du budsjett? Jeg lager en liste over mat, transport og opplevelse. Bruker du apper til å holde styr på utgifter? Ja, apper som Splitwise er veldig nyttige. Har du flere tips til billige opplevelser? Sjekk lokale arrangementer,
eller gratis konserter. Kult. Hvordan kan jeg møte lokale folk? Mange byer har språkkaféer og guidede vandringer. Språkkafé? Hva er det? En kafé der folk møtes for å snakke forskjellige språk. Det høres spennende ut. Da kan jeg øve på dansk. Ja, og du får mange nye venner. Tusen takk for alle tipsene, Anna. Bare hyggelig. Spør meg hvis du lurer på mer. Hei, Markus. Hvordan var din ferie i Bergen? Hei, Anna. Ferieboligen var min første leieopplevelse. Åh, spennende! Fortell, hvordan fant du stedet? Jeg brukte en app på mobilen. Det var lett å finne. Var det vanskelig å bestille rommet? Nei, det gikk fort. Jeg valgte dato og betalte med kort. Var huset fint da du kom frem? Ja, det var koselig. Stuen hadde store vinduer. Utsikten over fjorden var fantastisk om morgenen. Så flott! Var du alene der? Ja, jeg reiste alene. Det var stille og behagelig. Var det enkelt å finne nøkler til huset? Ja, eieren la nøklene i en liten boks ved døren. Var verten hyggelig? Veldig. Hun het Ingrid, og hun ventet på meg da jeg kom. Hun ga meg tips om lokale steder å spise. Spiste du noen spesielle norske retter? Ja, jeg prøvde raspeball og fiskesuppe. Raspeball er typisk vestlandsk mat, ikke sant? Ja, det er vanlig i Bergen. Litt annerledes, men godt. Var det noe som ikke gikk som planlagt? Dusjen virket ikke første dag, men Ingrid fikset det raskt. Så bra! Var det dyrt å bo der? Nei, det var billigere enn hotell. Mer hjemmekoselig også. Hvordan var nabolaget rundt ferieboligen? Det var rolig. Mange små kaféer og vakre parker. Jeg likte å bo midt i byen med alt så nært. Følte du deg trygg der? Nei, jeg følte meg veldig trygg, selv om jeg var alene. Hva ville du gjort annerledes neste gang? Kanskje ta med tøfler. Gulvet var litt kaldt om morgenen. God idé! Skal du leie feriebolig igjen neste gang? Definitivt. Jeg elsker å bo lokalt når jeg reiser. Det høres jo ut som du hadde en superferie, Markus. Ja, det var en flott opplevelse. Du burde prøve det du også. Hei, velkommen til Solstrand camping. Har du en reservasjon? Hei! Ja, jeg heter Ingrid Pedersen. Jeg har bestilt en hytte. La meg sjekke. Ja, Ingrid Pedersen, hytte NR8. Du skal bo her fra i dag til søndag, ikke sant? Det stemmer. Jeg skal bli til søndag morgen. Flott. Har du vært på camping i Norge før? Nei, dette er første gang jeg prøver camping i Norge.
Så spennende! Hytta har 4 senger, kjøleskap og komfyr. Sengetøy kan du leie for 50 kroner, hvis du trenger. Ja takk, jeg vil gjerne leie sengetøy også. Fint. Nøkkel til hytta får du her. Hytta ligger til høyre. Dusjer og toaletter finner du i den store røde bygningen. Super. Og hvor kan jeg hente vann? Det er vannkraner utenfor servicebygget. Vi har også et lite kjøkken der du kan lage mat. Så bra! Finnes det butikk i nærheten? Ja, nærmeste butikk ligger bare 500 meter bortover veien. Perfekt. Hvordan fungerer søppelsortering her? Vi sorterer plast, glass og restavfall i egne beholdere. Ok, jeg skal huske det. Har dere aktiviteter for barn? Ja, vi har lekeplass og volleyballbane nede ved vannet. Om sommeren så arrangerer vi ofte fiskekonkurranser. Det høres morsomt ut. Kan jeg låne fiskestang her? Ja, vi låner ut fiskestenger gratis til gjestene våre. Supert! Kan jeg grille utenfor hytta? Ja, det er grillmuligheter ved hver hytte. Bare bruk grillen forsiktig. Og husk å slukke grillen etter bruk. Takk for informasjonen. Er det rolig om natten her? Ja, etter klokka 23 er det stille. Det er en campingregel. Bra! Jeg gleder meg til å slappe av og oppleve naturen. Du vil like det. Solstrand har flott utsikt over fjorden. Takk for all hjelpa. Nå skal jeg finne hytta mi. Bare hyggelig. Kom innom resepsjonen hvis du lurer på noe. Det skal jeg gjøre. Ha en fin dag. Ha en fin ferie, Ingrid. Hei, unnskyld. Kan jeg spørre deg om noe på menyen? Selvfølgelig. Hva lurer du på? Jeg ser på fiskesuppen og laks med grønnsaker. Hva er forskjellen mellom dem? Fiskesuppa er krema og inneholder flere typer fisk. Vi har torsk, laks og reker i suppa. Å, så spennende! Er den veldig fyldig? Ja, den er veldig rund og god med litt dill og fløte. Hva med laks med grønnsaker, da? Den er en grillet laksefilet med ferske grønnsaker. Kommer den med poteter også? Ja, det er ovnsbakte poteter til retten. Mange liker å spise laks i Norge, spesielt med poteter. Er fisken lokal? Ja, både laksen og torsken er fra norske farvann. Så flott! Hva anbefaler du hvis jeg er veldig sulten? Da ville jeg tatt fiskesuppen. Det er et stort måltid. Hvordan er suppen? Er den sterk? Nei, den er mild, men du kan få pepper ved siden av. Er det fløte i begge rettene? Kun i suppen. Laks med grønnsaker er litt lettere.
hvilken er mest populær her i Bergen? Fiskesuppa er en klassiker i Bergen. Mange bestiller den. Jeg har lest at fiskesuppe er typisk vestnorsk mat. Ja, det stemmer. Oppskriften varierer litt i hver by. Blir suppen servert med brød? Ja, det følger ferskt brød og smør med suppa. Så hyggelig. Tar det lang tid å lage retten? Nei, det tar bare 10 minutter å få maten. Tusen takk for hjelpen. Du forklarte veldig bra. Bare hyggelig. Gleder meg til å servere for deg. Da bestiller jeg fiskesuppen. Det høres deilig ut. Flott valg! Suppa kommer straks. Takk. Jeg gleder meg til å smake ekte bergensmat. Hei, Per. Hvordan går det? Hei, Anna. Det går bra. Jeg tenkte på taxi i dag. Taxi? Hvorfor det? Jeg har tatt taxi i mange land. Det er veldig forskjellig. Å, spennende. Hvilke land da? Jeg tok taxi i Norge, Sverige og Spania i fjor. Var det stor forskjell? Ja, i Norge er taxiene dyre, men veldig rene. Det er sant. Sjåførene er ofte veldig hyggelige også. I Sverige var det litt billigere, men nesten like rent. Og i Spania? Der var det billig, men noen biler var gamle. Å ja? Var sjåførene hyggelige i Spania? Ja, noen, men de kjørte veldig fort. Det kan være litt skummelt noen ganger. I Oslo må man bestille taxi med en app nå. Ja, jeg bruker ofte appen. Det er praktisk. Visste du at i London kjører de svarte taxier? Ja, de kalles black cabs, ikke sant? Stemmer. Sjåførene kan alle gatene utenat. Det har jeg hørt. De må lære mye for å bli sjåfør. En venn tok taxi i Istanbul. Der er trafikken kaos. Jeg har aldri vært der, men jeg har hørt det også. Liker du å ta taxi, eller foretrekker du buss? Jeg liker taxi når jeg har mye bagasje. Men buss er billigere i byen. Sant. I Bergen liker jeg Bybanen best. Ja, den er moderne og går ofte. Har du noen gang tatt taxi om natten? Ja, en gang i Stockholm. Det var stille og rolig. Jeg liker også nattaxi. Det er byen annerledes. Det er sant. Hver by har sine egne taxier og regler. Hei, jeg har akkurat sjekket inn. Kan du hjelpe meg litt? Selvfølgelig. Velkommen til vårt hotell. Hva trenger du? Takk. Jeg lurer på hvilke tjenester dere tilbyr her? Vi har frokost inkludert hver morgen. Den er fra klokka 7 til 10. Så bra. Er frokosten en buffet? Ja, du finner både brød, ost, egg og frukt på buffeten vår.
Kjempefint. Har dere treningsrom på hotellet? Ja, treningsrommet er i andre etasje. Åpent hele døgnet. Supert. Kan jeg bruke badstue også? Vi har en badstue i spa-avdelingen. Den er gratis for gjester. Det er flott. Hvor finner jeg spa-avdelingen? Den ligger rett ved heisen til venstre. Takk. Finnes det noe sted jeg kan jobbe litt med PC? Ja, vi har et lite business-senter i resepsjonen. Er det mulig å låne en printer der? Ja, du kan skrive ut dokumenter gratis. Veldig praktisk. Har dere roomservice på kvelden? Vi tilbyr romservice fra klokka 17 til 22 hver dag. Hva med klesvask? Jeg skal bo her i 1 uke. Vi har vaskeri i kjelleren, og du kan levere klær i resepsjonen. Får jeg tilbake klærne samme dag? Ja, vaskes før klokka 10 får du tilbake innen kvelden. Perfekt! Kan jeg få tips om ting å se i Oslo? Ja, mange gjester liker å besøke Vigelandsparken. Er det langt fra hotellet? Det tar omtrent 15 minutter med trikk fra her. Selger dere billetter til trikken i resepsjonen? Ja, vi har dagsbilletter til alle transportmidler. Herlig! Har hotellet en restaurant? Ja, restauranten Nordlys ligger i første etasje. Serverer dere tradisjonell norsk mat? Ja, prøv gjerne vår fiskesuppe, eller brunost til frokost. Jeg gleder meg til å smake på norsk mat. Hyggelig! Si ifra hvis du trenger mer hjelp i løpet av oppholdet. Tusen takk for all informasjonen og hjelpen. Det var hyggelig! Velkommen å ha et fint opphold. Hei, jeg har ødelagt mobilen min. Kan du hjelpe meg? Hei! Klart jeg kan. Hva har skjedd med telefonen? Jeg mistet den på gata i Oslo. Skjermen er helt knust. Det var uheldig. Kan jeg få se på mobilen? Ja, her er den. Jeg håper det lar seg reparere. Det ser ut som et skjermbytte. Hvilket merke er det? Det er en Samsung Galaxy S21. Vi har skjerm til den modellen på lager. Så bra! Hvor mye koster det å bytte skjerm? Det koster 1800 kroner for skjerm og arbeid. Hvor lang tid tar det å fikse den? Vanligvis tar det 1 til 2 timer. Fint! Mister jeg bildene og dataene mine? Nei, vi bytter bare skjermen. Dataene dine er trygge. Har jeg noen garanti etter reparasjonen? Du får 3 måneders garanti på den nye skjermen. Det føles trygt. Er skjermen original? Vi bruker høy kvalitet, ikke Samsung original. Blir det stor forskjell på kvaliteten da? Forskjellen er liten. Mange velger jo denne typen. Kan jeg betale med kort? Ja, vi tar både kort og vips.
Supert. Kan jeg vente her mens du reparerer? Ja, vi har et lite venterom med kaffe og te. Fint. Er det ofte folk mister mobilen på gaten i Oslo? Spesielt om vinteren. Det er glatt og kaldt. Jeg skal være mer forsiktig neste gang. Det er lurt. Husk også å ta backup av bilder jevnlig. Takk for tipset. Kan jeg få kvittering etterpå? Selvfølgelig. Du får kvittering både på papir og e-post. Så flott. Takk for hjelpen din, Per. Bare hyggelig, Anna. Telefonen din er klar om litt. Tusen takk. Det setter jeg stor pris på. Bare hyggelig. Velkommen til oss i Oslo Mobilreparasjon. Hei. Velkommen til banken. Hvordan kan jeg hjelpe deg i dag? Hei. Jeg vil gjerne vite mer om kontoalternativer. Det finnes flere typer kontoer. Hva trenger du? Jeg ønsker en konto for lønn og daglig bruk. Da passer vår brukskonto perfekt for deg. Hva er grensen for uttak i minibank? Du kan ta ut opp til 10 000 kroner. Og hva med betaling med kort i utlandet? Det går bra. Vårt kort fungerer i hele verden. Er det gebyr for betaling i utlandet? Ja, det er et lite gebyr på 1,75% per transaksjon. Har dere en app for å se kontoen min? Ja, vi har en enkel og trygg mobilbank-app. Kan jeg overføre penger til andre med appen? Selvfølgelig. Du kan enkelt betale regninger også. Hva om jeg får overtrekk på kontoen min? Du kan søke om en avtale for lite overtrekk. Hvor mye kan jeg ha i overtrekk? Normalt er grensen 5 000 kroner, men det kan variere. Er det renter på overtrekk? Ja, det er høyere rente ved bruk av overtrekk. Finnes det pakker med flere tjenester inkludert? Vi har også ungdoms-, student- og familiekonto. Bor dere mange i familien? Kan familiepakke være lurt? Mange liker også å koble opp en sparekonto. Hvordan fungerer sparekontoen? Du får høyere rente, og pengene er alltid tilgjengelig. Har dere kontaktløse kort? Ja, alle våre kort støtter kontaktløs betaling. Kan jeg få nytt kort raskt hvis jeg mister mitt? Ja, du kan bestille nytt kort i appen, eller her hos oss. Er det mulig å ha flere kontoer samtidig? Selvfølgelig. Mange har både brukskonto og sparekonto. Kan jeg få kontoutskrift på papir? Ja, men det er mest vanlig å bruke elektronisk post. Tusen takk for all informasjonen. Nå føler jeg meg tryggere. Bare hyggelig. Si ifra hvis du trenger mer hjelp senere. Hei, jeg heter Maria og jeg har en reservasjon i dag. Hei, velkommen til Hotell Oslo. Hvordan kan jeg hjelpe deg?
Takk. Jeg kom litt tidlig. Kan jeg legge fra meg kofferten før innsjekking? Selvfølgelig. Vi har et bagasjerom du kan bruke. Så bra! Når kan jeg sjekke inn på rommet mitt? Innsjekk er klokka 15. Nå er klokka 12. Ok, fint. Jeg skal ut i byen en tur, før innsjekk. Det høres hyggelig ut. Skal du se noe spesielt i Oslo? Ja, jeg tenkte å besøke operahuset i dag. Operahuset er veldig populært. Utsikten er flott derfra. Ja, jeg har sett bilder. Det er så fint ved vannet. Hvis du liker museer, anbefaler jeg Nasjonalmuseet også. Takk for tipset. Er det langt herfra? Nei, det tar bare 10 minutter å gå dit fra hotellet. Det passer perfekt. Jeg liker å gå og oppdage nye steder. Hvis du trenger kart, har vi gratis bykart i resepsjonen. Kjempefint. Da tar jeg gjerne et kart. Tusen takk. Ingen problem. Har du andre spørsmål om hotellet? Ja, har dere gratis wifi på rommene? Ja, det er gratis wifi i hele hotellet. Flott. Er frokost inkludert i prisen også? Ja, frokost serveres hver morgen fra 7 til 10. Tusen takk, da legger jeg bagasjen min her nå. Bare sett kofferten din her, jeg låser døren til lageret. Så bra. Er det trygt å la verdisaker i bagasjen? Rommet er overvåket, men ta gjerne verdisaker med deg. God idé. Jeg tar med PC og pass. Resten kan ligge her. Det er lurt. Ha en fin tur i byen. Takk for hjelpen. Vi ses senere ved innsjekk. Bare hyggelig. Velkommen tilbake senere. Ha en fin dag. Ha en hyggelig dag, Maria. Hei, Ingrid. Hvordan går det med deg i dag? Hei, Martin. Jeg har det bra, takk. Jeg vil fortelle noe. Hva vil du fortelle? Jeg bodde på et veldig spesielt hotell i helga. Virkelig? Hvor var det? Det var i Lofoten. Hotellet var veldig annerledes. Så spennende. Hvordan var rommet ditt? Rommet mitt var som en liten hytte, med store vinduer. Jeg kunne se havet fra senga mi. Oi, det høres fantastisk ut. Var det dyrt? Det var ikke så dyrt som jeg trodde, faktisk. Frokosten var inkludert, og den var veldig god. Hva fikk du til frokost? Det var ferskbrød, røkelaks og brunost. Brunost? Det er typisk norsk. Ja! Jeg elsker brunost på brødskiva. Hotellet hadde også badstue, med utsikt over fjorden. Badstue? Det må ha vært avslappende. Ja, virkelig. Jeg satt der i 30 minutter. Jeg så på båtene som seilte forbi. Var det mange andre gjester der? Nei, det var stille og rolig. Perfekt for å slappe av. Flott.
Så du nordlys også? Ja, jeg så nordlys fra vinduet mitt om natten. Wow! Det er på ønskelisten min. Du burde dra dit en dag, Martin. Hva heter hotellet? Kanskje jeg kan besøke det også? Det heter Havhytte. Veldig populært i Lofoten. Hotellet fokuserer på økologi og bærekraft. Det liker jeg. Norge er kjent for grønn turisme. Ja, de bruker kun lokale produkter der. Det er fint å støtte lokalbefolkningen. Takk for tips, Ingrid! Jeg er inspirert nå. Hei, kan du kjøre meg til sentrum, vær så snill? Selvfølgelig. Skal du besøke noen spesielle steder? Jeg er turist her, så jeg vil se de mest kjente stedene. Da bør du dra til Operahuset. Det er veldig populært. Ja. Jeg har sett bilder av Operahuset. Det ser flott ut. Mange turister liker også Vigelandsparken. Vigelandsparken? Hva kan man se der? Det er en stor park med mange skulpturer. Det høres spennende ut. Er det gratis å gå inn? Ja, det er gratis. Parken er åpen hele året. Perfekt. Jeg liker å gå i parker. På sommeren besøker mange også Bygdøy. Hva finnes det på Bygdøy? Der finnes flere museer, for eksempel Vikingskipsmuseet. Vikingskipsmuseet? Det må jeg se. Ja, der kan du se ekte vikingskip fra gamle dager. Vet du om det er langt fra sentrum til Bygdøy? Nei, det tar bare rundt 15 minutter med ferge. Så fint. Er det mange restauranter i sentrum? Ja, det er mange restauranter og kaféer. Jeg vil prøve norsk mat. Hva anbefaler du? Du bør smake på fårikål. Det er nasjonalretten vår. Fårikål? Hva er det laget av? Det er laget av kål og lam. Veldig tradisjonelt. Takk for tipset. Er det mange turister nå? Ja, spesielt om sommeren er det alltid mange besøkende. Er området rundt slottet populært blant turister? Ja, slottet og Slottsparken er veldig populære. Kan man besøke slottet inni? Ja, om sommeren har de guidede turer inne i slottet. Så bra. Jeg vil se det også. Du kjemper til å få en fin opplevelse i Oslo. Tusen takk for hjelpen, og alle tipsene. Bare hyggelig. Velkommen til Oslo. Håper du koser deg. Unnskyld, kan du hjelpe meg? Jeg er litt forvirret. Selvfølgelig. Hva lurte du på? Jeg skal ta toget til Bergen. Hvilket spor går det fra? Toget til Bergen går fra spor 5 i dag. Spor 5? Er det langt herfra? Nei, det er bare 10 meter rett frem. Takk. Vet du når toget går? Toget går om 20 minutter,
klokka 1:10. Perfekt, jeg har litt tid. Har toget wifi? Ja, alle tog til Bergen har gratis wifi ombord. Åh, det er bra. Jeg må sende en e-post. Ingen problem. Du får god dekning nesten hele reisen. Har toget også stikkontakter? Ja, det er stikkontakter ved hver plass. Det er veldig praktisk. Takk for informasjonen. Bare hyggelig. Liker du å reise med tog? Ja, jeg synes det er rolig og behagelig. På vei til Bergen får du se mye vakker natur. Det gleder jeg meg til. Jeg har hørt mye om fjordene. Du vil se flere fjorder og fjell fra vinduet. Så spennende! Men vet du hvor jeg kan kjøpe mat? Ja, det er en kiosk borte ved spor 6. Er det langt unna? Nei, det er bare rundt hjørnet. Du ser det der. Har de noe typisk norsk å spise der? Ja, du kan prøve brunost, eller lefse. Veldig norsk. Brunost har jeg aldri smakt før. Anbefaler du det? Absolutt. Det er en spesiell ost, laget av geitemelk. Det vil jeg gjerne prøve. Takk for tipset. Bare hyggelig. Trenger du hjelp med noe mer? Nei, det går fint. Takk for hjelpa og god informasjon. Ingen årsak. God tur til Bergen, og nyt reisen. Tusen takk. Ha en fin dag videre. Hei! Kan jeg stille deg noen spørsmål om maten? Ja, selvfølgelig. Hva vil du vite? Jeg har allergier. Inneholder noen retter nøtter? Vi har noen retter med nøtter, men jeg kan si hvilke. Takk. Er det melk i suppa i dag? Ja, dagens suppe inneholder melk og litt smør. Ok, da velger jeg kanskje noe annet. Vi har en salat uten melk og nøtter, hvis du ønsker. Det høres bra ut. Inneholder den gluten? Nei, salaten er glutenfri. Perfekt! Hvor lang tid tar det å få maten? Vanligvis tar det 20 minutter, men det er rolig nå. Fint! Da trenger jeg ikke å stresse. Vil du ha vann, eller noe å drikke, mens du venter? Ja, jeg tar gjerne et glass vann. Kommer straks med vann til deg. Takk. Kan jeg få med restene hvis jeg ikke spiser opp? Selvfølgelig. Mange tar med mat hjem i Norge. Så fint. Det gjør vi også ofte i Tyskland. Det er praktisk, og man kaster mindre mat. Enig. Har dere bokser for restene? Ja, vi bruker miljøvennlige pappbokser. Det liker jeg. Det er viktig å tenke på miljøet. Ja, mange norske restauranter gjør det slik nå. Jeg synes Oslo har mange koselige spisesteder. Ja, det er mange muligheter her i byen. Kommer det ofte turister hit? Om sommeren er det veldig mange som besøker Oslo. Spennende. Jeg er her for første gang. Velkommen! Håper du får et fint måltid.
og en fin dag. Takk skal du ha. Jeg gleder meg til å smake maten. Hyggelig! Jeg kommer snart tilbake med salaten din. Takk for hjelpa. Du er veldig hyggelig. Bare hyggelig. Bare si fra hvis du lurer på noe mer.